Denne videoen vil demonstrere hvordan man attesterer timer i SmartDock. Funksjonene som gjennomgås her er tilgjengelige for rollene bas, prosjektadministrator og administrator. Administrator kan attestere på alle ansatte og alle prosjekter, mens attesteringsrettighetene til bas og prosjektadministrator må defineres av en administrator i menypunktet Firmainnstillinger – Tilgangskontroll. Her kan man enten velge ett og ett prosjekt og gi bas eller prosjektadministrator tilgang til å attestere på disse. Eller man kan velge en bestemt bas eller prosjektadministrator og gi denne personen tilgang til flere prosjekt samtidig. Man kan også gi bas og prosjektadministrator attesteringsrettighet til prosjekt via prosjektdetaljene, enten i det prosjektet opprettes eller i ettertid. Selve attesteringen av timeregistrering foregår i menyen Timer – Godkjenn timer. Her har du to valg, uavhengig av hvilken rolle du innehar. Attester per ansatt og attester per prosjekt. Vi skal først ta for oss attestering per ansatt. En administrator har alltid tilgang til alle ansatte i nedtrekkslisten, mens bas- og prosjektadministrator kun får opp utvalget fra deres egendefinerte ansattliste. Denne listen kan opprettes og endres ved å trykke på linken her. Hent opp timeregistreringene du skal attestere ved å definere ønsket tidsperiode og ansatt. Trykk her for å vise sammendrag av den ansattes timer. Til venstre for hver timeregistrering finner du disse knappene som gir deg mulighet til å enten gjøre en ny registrering for den ansatte på valgt dag, eller å redigere den eksisterende registreringen. All redigering som gjøres på denne opprinnelige timeregistreringen vil bli logget i endringsloggen. Den vises som en pop-up tilknyttet dette ikonet. Ved behov kan en ny registrering enkelt gjøres på en ansatt ved å trykke på ny-knappen. Dette kan for eksempel benyttes til å fylle inn manglende timeføring. Dersom det er lagt inn en kommentar på timeregistreringen, ser du en grå snakkeboble i attesteringsbildet. Hold musepekeren over denne for å se kommentaren. På samme måte vises en eventuell administrativ kommentar som en gul snakkeboble. Hvis du ønsker å se dato og klokkeslett for når denne ansatte har utført timeregistreringen, kan du holde musepekeren over datofeltet her. Registreringsinfo vises i en gul pop-up. For å attestere timeregistreringene, huker du av i boksen til høyre på linjen og trykker deretter på «Attester valgte». Timene blir nå attestert, og hengelåssymbolet indikerer at disse nå ikke lenger kan redigeres eller slettes av den ansatte. Dersom du ønsker å avattestere en timeregistrering, fjerner du avhukningen i boksen og trykker «Attester valgte» på nytt. Du kan også velge å attestere alle registreringene på siden i én operasjon. Trykk da på «Attester alle» og bekreft handlingen i vinduet som dukker opp. Dersom man jobber med store utvalg av timeregistreringer, kan det være nyttig å benytte filterfunksjonen her, for å filtrere bort allerede attesterte timer. Vi skal nå se på hvordan man attesterer per prosjekt. En administrator har tilgang til alle prosjekt i denne nedtrekkslisten, mens bas- og prosjektadministrator får opp utvalget fra tilgangskontrollen deres.
Se et sammendrag av timeregistreringene ved å trykke på knappen her. I selve attesteringsbildet ser man timeregistreringene til alle ansatte som har arbeidet på dette prosjektet i valgt tidsperiode. Man kan få opp ytterligere informasjon via gule pop-ups. Legg merke til at det på dette prosjektet også er ført maskintimer. Disse vises i en egen kolonne i attesteringsbildet. En slik registrering er avhengig av at man har maskinmodulen og maskintimeføring aktivert i sitt firmaoppsett i SmartDock. Vi ser her at timene allerede er attestert av en bas. Dersom vi holder musepekeren over denne avhukingen, vil basens navn og tidspunktet for attestering vises. Registreringene attesteres på samme måte som under «Attester per ansatt». Velg enten et utvalg som skal attesteres ved å huke av disse, og trykk på «Attester valgte», eller trykk på «Attester alle» og bekreft valget for å attestere alle timeregistreringene i én operasjon. Til sist i denne videoen ser vi på totaloversikten. Her får du raskt oversikt over de totale antall timer som er registrert av de ansatte i perioden, hvilke lønnsarter de er ført på, og hvor stor prosentandel av disse som er attestert. Navnet i kolonnen «Bruker» er en link direkte til attesteringssiden for den ansatte. «Attester alle»-knappen her har samme funksjon som på de foregående sidene. Trykk på denne dersom du ønsker å merke alle ikke-attesterte registreringer på den ansatte som attestert. Alle timeregistreringer som skal inkluderes i en lønnsrapport eller lønnseksportfil må være attestert av en administrator. Mer om dette i neste opplæringsvideo.